Ja, da går vi videre med nøkkeltall for å summere data, oppsummere data. Vi så på gjennomsnitt og median som mål for sentral tendens. Nå kan vi se på det som vi kaller for standardavvik og varians i utvalg. Så det er for å måle variasjonen i data, da. Og det gjør vi på en naturlig måte, sånn her. Tegne opp data. Som vi betegner med x1 opp til xn. Og så vil vi lage oss et fast mål på hvor mye variasjon det er i dette datamaterialet her, sånn. Så det vi gjør da, er å finne gjennomsnittet. Og så for hver datapunkt, så måler vi avstanden mellom de, og så tar vi kvadratet av det. Vi tar annen potens av det, det er for å få noe som alltid er positivt, sånn at det måles like mye om x ligger på den siden, eller en xj på den siden. Så de skal bidra like mye til variasjon, derfor tar vi annen potens av det. Og så summerer vi opp alle de annen potensene der, sånn. Så klart, jo flere av disse som ligger langt vekk fra gjennomsnittet, jo større blir disse tallene her, sånn. Og jo større blir den summen her, sånn. Og så tar vi og deler dette her på n minus 1. Så på en måte så tar vi et slags gjennomsnitt av de kvadratavvikene her, sånn. Så at vi deler på n minus 1 i stedet for n minus, i stedet for n. Og dette her er det vi kaller for varians til data, så den kalles for s i an. Det som er mer interessant tall, det er det vi kaller for standardavviket, det er da bare kvadratroten av variansen. Og vi kaller ofte dette her for utvalgsstandardavvik. S. Og så hadde vi det vi kallte for et teoretisk standardavvik. Det var for en sannsynlighetsfordeling, eller for en stokastisk variabel. Det kalte vi for sigma, gresk bokstaven der. Så sammenhengen her er på en måte, hvis du, la oss si vi har noe som er noenlunde normalt fordelt. Sånn her, en forventet verdi. Og en sigma som er så stor som det der. Hvis vi nå observerer data som kommer fra denne fordelingen, så vil de typisk ligge rundt her sånn, med mest i midten her sånn. Og disse to teoretiske parametrene, de vil vi svært sjelden kjenne verdien på. Vi kan lage oss en teoretisk modell for etterspørsel og si at vi må bruke my sånn og sånn, sigma sånn og sånn, men vi vil i praksis aldri kjenne til disse verdiene eksakt. Så det vi må gjøre er å se på data, finne det vi kaller for utvalgsgjennomsnitt, x-strek, som da blir et estimat for parameter my her sånn. Og så må vi finne s, som er utvalgsstandardavviket, det vil si basert på data, som et estimat på det teoretiske standardavviket. Så dette er veldig viktig. I statistikk 1 så har dere regnet ganske mye på ting hvor det er gitt en my, det er gitt en sigma og så videre. I det virkelige verden som er ute i der, så er det
utrolig sjelden at du klarer å bestemme eksakt disse verdiene her sånn. Derimot så må vi finne teknikker på hvordan vi estimerer disse parametrene her sånn. Så det blir en veldig viktig del av første biten av statistikk 1, eller av statistikk 2. Det å si hvor presist kan vi estimere for eksempel et teoretisk gjennomsnitt med et gjennomsnitt fra data. Hvor mye bommer vi hvis vi sier at snitt eller at my er lik denne her sånn. Så det kommer vi til i løpet av ja, 2 uker, så starter vi med det. Ja, så her kommer omtrent det jeg nå har stått og sagt en stund. Vi sa at vi, for eksempel hvis vi har en normalfordelt variabel, så vil vi ha omtrent 95% sannsynlighet for verdier mellom my og pluss minus 2 sigma. Den praktiske bruken av den regelen her sånn er veldig ofte sånn at vi må erstatte my og sigma med gjennomsnittet i utvalget og standardavvik fra utvalget. Men hvis vi har relativt store utvalg, så er disse her såpass presise at vi kan fortsatt bruke denne her som en tommelfingerregel. Her kommer en første sånn praktisk justering til realiteten hvor vi bruker dette her sånn. Så hør på dette med sikkerhetslager generelt, hvis vi kjenner my og sigma i en normalfordeling, så må sikkerhetslager på for 1% risiko for å gå tom, det må bli my pluss 2,33 sigma. Og så er da det problemet selvfølgelig i praksis at vi vet jo ikke egentlig hva my og sigma er. Så i praksis så har du kanskje etterspørselsdata for dette du driver og selger. De er på to finner. Og ut fra disse dataene estimerer du x-strek og s. Og så erstatter du da my og sigma her med de tilhørende estimatene her sånn. Men det er jo ikke opplagt for oss akkurat nå hvor mye vi eventuelt bommer når vi gjør den her tilnærmingen her sånn. Så det blir en viktig ting i å se litt på det. Henger ikke det. Men den første på en måte, tilnærming til et praktisk sikkerhetslager blir da bare å erstatte disse her med estimerte verdier. Så om nå dataene dine sier at du selger i snitt 253 enheter og standardavviket er 25, så bør sikkerhetslageret ditt da settes til 311 enheter. Ja, så det var, da har vi sett på sentral tendens. Vi har sett på variasjon. Og det neste vi ser på, det er det som vi kaller for samvariasjon. Og det er også uhyre viktig, selvfølgelig når vi driver praktisk statistikk, så er vi veldig ofte interessert i å studere hvordan to eller flere variable virker sammen. Så en stor del av kurset her, mot slutten særlig, kommer til å dreie seg om det. Så bare to eksempler her på variable som ganske opplagt vil være det vi kaller for korrelerte. Hvis du driver med lakseoppdrett, og så lar du x være lengden på en laks, og y være vekten, så må man forvente opplagt at disse her henger ganske nøye sammen. Selvfølgelig er det noen som er litt lange og slankere, og noen er korte og fete, men i det store og det hele så vil det være en samvariasjon. Så hvis du plotter nå vekt
eller lengde her sånn, mot vekt her sånn, så vil vi forvente kanskje, hvis du tar et datasett, at du får et bilde som ser noe sånt ut. Ja, kanskje ikke, eller kanskje noen dere har vært borte I det som heter regresjonsanalyse. Da vil man ta et sånt datasett og så prøve å finne den best mulige skal vi si lineære sammenhengen mellom disse her. Dette blir et veldig, det kommer vi tilbake til I oktober en gang I kursen her. Så hvis dere ikke aner hva dette betyr, så ikke det noe problem nå. Så det som en veldig vanlig anvendelse, hvis du klarer å finne et mønster for sånn samvariasjon, det kanskje litt søkt I dette eksempelet, men la oss si at du har en... man kan få V min. Minste slaktevekt. Så her har du vekt oppover. Du vil ikke... Alle laks som mindre enn det I vekt, de vil du ikke ta ut av mærene og prosessere. Men så det kanskje lettere å... Hvis du står der og skal ta opp laks, kanskje det mer skånsomt for fisken om du bare observerer lengden på fisken. Så kan du se, hvis jeg skal ha laks som har... sannsynligvis minst denne vekten, så kan jeg kanskje gå... Jeg kan gå dit, men jeg kan kanskje gå enda litt høyere. Da får jeg kanskje en L-min, minste lengde. Og så sier jeg da, ok, hvis det finnes en praktisk måte å implementere dette her på, så det en god idé å bare observere lengden, og så plukker jeg bare fisk som lengre enn dette her sånn. Da vil jeg stort sett plukke disse her sånn. Dette jo bare et utvalg, så når jeg implementerer dette, så vil jeg plukke andre fisk som ikke med I utvalget. Men jeg håper at dette bildet her da representativt for hele bestanden, og at dette mønstret gjentar seg. Så hvis jeg konsekvent plukker fisk som større enn dette, så vil jeg også finne de som av akseptabel vekt. Så da bruker jeg en variabel som litt lettere å observere til å gjøre en seleksjon ut fra en annen variabel som krever kanskje at jeg må ta fisken ut av vannet, opp på en vekt og styre og ståke med det. Fisken blir stresset og lei seg og sånt. Og så kanskje jeg må kaste den ut igjen. Så jeg skal gå med på at eksempelet kanskje litt grann søkt, men prinsippet veldig viktig. Ta det andre eksempelet, det noe av det samme. Du driver med uteservering I, la oss si, Molde. X da temperatur klokken 15 og Y antall kunder ute da. Så opplagt, jo høyere temperaturen så jo flere vil gjerne sitte ute og ta seg en kaffe eller noe annet. Så hvis vi nå plotter litt ulike, vi observerer dette her hver dag. Så må du helt sikkert ha en egen modell for hverdager og en annen modell, eller litt andre parametre for lørdag, søndag kanskje, hvor det mer folk ute, I hvert fall lørdag, lørdag formiddag. Men du har temperaturer her, og så har du tilhørende da, antall kunder, så hvis det kaldt,
13 grader og sånt, så er det ikke veldig mange som orker å sitte der ute. Men er det 25, så er det vesentlig mer. Og så er det selvfølgelig tilfeldig variasjon i dette her sånn, men du vil få et bilde av typen her sånn. Så hvis nå et par dager i forkant du har en værmelding som sier at temperaturen på torsdag kommer til å ligge på 23, så vil du kunne lage deg et eller annet estimat, et intervall for eksempel her, hvor du tenker at ok, da blir etterspørselen på servering ute liggende mellom disse to et eller annet sted her. Så da kan du si at ok, da trenger jeg to servitører ekstra, som du da, hvis du har fleksible ansatte og sånn, kan hyre inn på litt kort varsel. Så da bruker vi forhåndsinformasjon om denne variabelen, pluss vår kjennskap til samvariasjon mellom disse her, til å planlegge og forutsi verdier på denne her sånn. Dette er i bunn og grunn det vi kaller for regresjonsanalyse. Og det er et helt sånn uvurderlig verktøy i planlegging, økonomisk planlegging og ja, business planlegging og sånt. Basert på data. Så det blir helt klart det viktigste temaet i kurset, og det kommer til å oppta ja, de siste 30% eller noe sånt av kurset. Skal vi se. Ja, det er ikke så mye igjen her. Vi skal selv, hvis vi rekker litt på Excel etterpå da. Det vi skal bare gjøre nå, det er å lage oss det vi kaller for et mål på samvariasjon. Så i begge tilfellene her sånn, så ser vi det vi kaller for positiv samvariasjon. Hvis den ene variabelen er stor, så vil også den andre ha en tendens til å være stor. Det kaller vi positiv korrelasjon. Man kunne jo tenke seg at denne kaféen her har et, hvis du ser på antall kunder inne, at den har et motsatt mønster av jo høyere temperaturen er, jo færre er det inne som vil sitte inne. Så da burde du egentlig ta det med i planleggingen nå, at du har et bilde her sånn på inndørskunder. Eller kanskje burde se på totalkunder da. Da har vi det vi kaller for negativ korrelasjon. En høy verdi på temperaturen tilsvarer en lav verdi på antall kunder inn. Ja. Ok. Vi kan la den stå, kanskje. Så spørsmålet er bare, klarer vi å lage oss et eller annet fornuftig mål som sier at ja, som sier på en måte hvor sterk den her lineære sammenhengen her er. I ekstreme tilfeller så kanskje x, y, kanskje det ser helt sånn her ut. Og da er jo y-verdien så å si helt bestemt av x-verdien. Men i et annet tilfelle så kan det se sånn her ut. Jo, det er en tendens fortsatt til at store x-verdier gir store y-verdier, men det er mye mer variasjon i tillegg i y da, gitt en x-verdi. Så vi har litt lyst til å måle forskjellen på disse to bildene her. Sånn. Ja, vi skal ta vekk dette og tegne litt nytt, tror jeg.
Ok. Så vi gjør det sånn her. Vi kan kanskje tegne... Vi har to... Vi observerer samtidig x-verdier og y-verdier. For eksempel vekt og lengde på en laks, eller temperatur og antall kunder på en dager. Så tegner vi det på to sånne skalaer her. Her er x-data. I utgangspunktet så ser det sånn ut når vi ikke har koblet de sammen. Og så et eller annet sted her så har du x gjennomsnitt, og et eller annet sted her har du y gjennomsnitt. Og skal vi se. Ja, så for hver av disse datapunktene, her sitter kanskje x1, og her sitter kanskje y1. Så beregner vi det vi kaller for samvariasjonsbidraget. Det er produktet xi minus x-strek ganger yi minus y-strek. Og så tar vi og definerer noe som heter sxy. Det er nesten gjennomsnittet av disse her sånn. Det er bare vi gjør det lille triks at vi deler på n minus 1 i stedet for n. Det er bare en helt sånn teknisk detalj som dere ikke trenger å tenke så mye på. Dere kan gjerne tenke på dette som gjennomsnittet av disse produktene her sånn. Som summert da fra i lik 1 opp til n. Og så definerer vi korrelasjonskoeffisienten. Den er rxy. Det er denne sxy delt på produktet av standardavviket til x-data og standardavviket til y-data. Ja. Skal vi se... Ja, jeg kunne egentlig beholde den figuren også. Hvis det ser sånn ut. Så... Nå er det kanskje ikke klart hvorfor dette her er noe fornuftig mål på samvariasjon, men det skal vi se litt på. Det er nemlig sånn at hvis vi har det vi kaller for en positiv korrelasjon, positiv samvariasjon, så vil... Så vil det være sånn at en stor x-verdi her sånn, tilsvarer en stor y-verdi. Det vil si, hvis xi er større enn gjennomsnittlig x, så vil også yi være større enn gjennomsnittlig y. Du ser det her. Her et eller annet sted sitter y-strek. Her sitter x-strek. Og med noen få unntak, så er de punktene som har en x-verdi over gjennomsnittlig x, de har også en y-verdi over gjennomsnittlig y. Dermed så blir, og tilsvarende, det er viktig da, hvis den har en x-verdi mindre enn gjennomsnittlig x, så vil det tilhøre en y-verdi mindre enn gjennomsnittlig y. Så summen av alt dette her sånn blir at disse to typene her sånn har samme fortegn. Typisk. Enten så er begge positive. Hvis vi har en stor x-verdi, så er den også større enn y, så begge blir positive. Eller så er x-en nedi her. Da blir xi minus x-strek negativ, og den hører gjerne sammen med en y der. Så den differansen blir negativ. Når du ganger dette sammen, da, så blir det typisk positivt. Og vi tar gjennomsnittet av det, så blir det da typisk noe større enn 0. Og
når vi da deler på standardavvikene, så blir det fortsatt noe typisk større enn null. Hvis vi har en positiv samvariasjon. Og så er det klart at jo sterkere den tendensen er her sånn, jo flere av disse her vil følge det mønstret, og jo større vil dette her bli positivt. Og så kan du tenke deg den motsatte situasjonen med en negativ korrelasjon. Jo, da vil en stor x-verdi høre sammen med en liten y-verdi, og en liten x-verdi høre sammen med en stor y-verdi. Og det betyr at disse to parentesene her vil ha forskjellige fortegn, og da blir produktet av de negativt. Så når jeg da tar gjennomsnittet, så får jeg typisk noe som blir negativt. Så det er derfor vi måler samvariasjon i første omgang med SXY, som kalles for, jeg vil ikke skrive utenfor tavlen her, men det kalles for kovarians. Og enda viktigere, RXY, vi kaller for korrelasjon. Ja, hvis vi skal ta det virkelig langt, så heter det da korrelasjonskoeffisient. Vi kaller det som regel bare korrelasjonen. Vi sier at korrelasjonen er så og så mye. Ja. Bra. Ok. Så dette er noe dere vil se veldig ofte i økonomisk forskning og sånn. Korrelasjon mellom arbeidsledighet og inflasjon i den perioden var sånn og sånn. Den type ting. Så, ja, dere regnet jo litt på dette her i statistikk 1 også. Korrelasjonskoeffisient er ikke helt brand new idea. Vi bare repeterer det litt skikkelig nå. Så den viktige forskjellen på kovarians og korrelasjon er kanskje dette her. Det er tall som umiddelbart er lett å tolke, da, fordi at det vil for det første alltid være mellom minus 1 og pluss 1. Hvor for eksempel pluss 1, det betyr en helt fullstendig deterministisk sammenheng. Hvor x forutsier y med 100% eksakthet. Dette her vil tilsvare kanskje en korrelasjonskoeffisient på 0,50 eller noe sånt. Her er det mye variasjon i tillegg, men det er allikevel en viss samvariasjon. Og hvis den er minus 1 og ned mot det, så er det en veldig sterk negativ samvariasjon. Når du regner en kovarians, så kan du typisk få for et eller annet datasett 8748. Og det er egentlig helt umulig å tolke hva det tallet der skal bety for noe. Det er først når du skalerer det ned med disse standardavvikene at du får en fornuftig tolkning. Og så er det dette her, at tallet blir enhetsuavhengig. Så hvis noen gjør en økonomisk analyse av noen variabler i Norge eller i Europa, måler det i euro, og noen andre gjør en tilsvarende analyse i USA, hvor det er målt i dollar, så vil korrelasjonstallene, de vil bli helt sammenlignbare. For de har ikke noe med om du regner det i dollar, eller i cent, eller kroner, eller øre, eller millioner kroner, eller sånt. Du skal alltid få den samme korrelasjonen. Mens kovariansen, den vil være sensitiv til hvilken enhet du bruker.
da tror jeg notat 1 slutter ganske brått og brutalt her sånn. Har vi bare 10 minutter igjen, så da tror jeg egentlig at vi bare han her sånn, kallig. Og så kjører vi Excel til neste uke, tenker jeg. Og så på fredag, da får vi prøve å løse de første oppgavesettene. Veldig fint hvis dere ser på det i forkant av gjennomgangen. Men vi skal gå gjennom alt der sånn fredag klokka 11, tror jeg det. Og det vel også i samme rom som her. Da stopper vi.